Hei sann, Prosjekt Squad. Dette er Prosjekt Erlend her. I dag, Gråvards høydepunkt, eliteserie. Tromsø mot Rosenborg. Forrige kamp, Tromsø tapte 4-0 mot Sarpsborg 08. Helvete, men får ikke gjort noe med det. Bare gode nyheter. Bodø-Glimt, uavgjort mot Pankam 4-4, og Viking uavgjort 1-1 mot Vålerenga. For hvis Tromsø slår Rosenborg, vinner 3-1 eller 2-0, da er det bare opp til 42 poeng, og det vil si 3 poeng bak dem. En gyllene opportunity. Så nå vi har fått, og også good news, vi har fått en ny spiller, Dadi Dodo Gaye fra KFOR Oslo. Han kan spille både midtbanen, og han kan spille forsvar wingback. Så nå vi har fått det perfekt erstatning for Kasper Eivind. Så welcome to Troms, brother. And now, without further ado, are you ready people? Tid for Eliteserie. Tromsø mot Rosenborg. Here we go! Da er vi i gang. Nå kjører Bål Tromsø. Angrep fra første start. Hvor til Tromsø? Men Hedvig havner hos André Hansen. Fin åpning, Tromsø. Nei, ja, nei, ja. Vestlund. Nei! Han er faen ikke at det ikke står 1-0 der! God damn it! Det er bra, Tromsø. Fortsett å kjøre på, så tar vi dette her. Å, så nært. Skal vi se, Bartsjøk. Er ballen over linja? Nei. Han var midt på strekk. Rosenborg slapp med skrekken for nå. Tromsø i angrep. Anders Jensen sendte til Painsel. Her ja, her ja. Romsås! Brassespark! Slatan! Napoleon herjer over Rosenborg! Heia Tyr! Kunne se hele dagen. André Hansen har ikke dubbsjans å stoppe skuddet der. Det der trengte vi. Å få god start. Ja, en gutt som spiser søkestøtte frokost. 1-0 til Tromsø over Rosenborg. Tromsø legger inn. Du er ved, Sakarias? Tålig skudd, men tanken er god. Rosenborg går det. Satter! Oh. Heldigvis er det over. Not this time, Satter. Oi. Farskene, Rosenborg er god, ass. Stopp den! Ah, herlig bra, Tromsø. Nå kommer Rosenborg igjen. Markere, boys! Oppenskudd med rett på Jakob Høgård. Tromsø legger inn. Åh, sør! Kent Areskud, men der redder Adi Hansen. Med bra angrep av Tromsø. Det der likte vi å se. A good chemistry. Hansen mot slegget. Kornet til Tromsø. Nei! Sisse! Faen! Vi kunne ha ledd av 3 eller 4-0 på det der. Romsås! Nei, søren! Hvor der kan det bli? Åskutt.
Som stemmer der, Redd Adriansen. Søren. Ah, Rosenborg klær den. Nydelig, Sussé! Ah, Romsås! Men du kanskje burde ha gått på skudd selv. Tromsdagen. Hitzel. Ja, ikke langt unna. Litt par med millimeter til. Sa at skuddet går rett i mål. Men første gangen var jo et bra Tromsø. Så nå er det bare lade batteriet til andre gang. Og så tar vi deretter. Sven Mål, Peder Mørtvedt, loser oss gjennom de siste 45. Det skal jeg gjøre med glede. Vi er selvfølgelig nullstilte, og akkurat som Gaute Hellstrøm så forventer jo at Rosenborg tar mer tak i det nå i denne andre omgangen. Men det gjør ikke det fra start her. Ja. Sås! Skuddet går utenfor. Ja, bra forsøk, gutta. Romsås som får det. Prøver å bøye banen i ekstra hjørne. Skuddet går utenfor. Ja, ikke langt unna her, ass. Tromsanger. Sås. Der ja, Kent har stjert ball for RBK. Ja da! Kent Are Antonsen. Han gjør som han vil. Og han er rå. 2-0 til Tromsø. For en bra start i andre gang. Og så Antonsen skutte ballen via to-tunnelen på Rosenborg, og så rett i mål. Nydelig teknikk av Kent Are. Nydelig til. Olas, jeg er ikke kraft nok, men det var grei forsøk. Rosenborg bytte. Ja, Kjellbredt. Jay Nelson og Thorvaldsson. Sikkert Svein Molle ville ha kraft og hurtigkjapp spillere. Og for å hjelpe RBK tilbake til kampen. Probably. Ja, Tromsø. Ja, go. Nordås! Søren! Son of a bitch! Kunne ha stått 3-0, men jeg skulle gå utenfor. Men jeg skulle gå utenfor. Her kommer Rosenborg. Tilbake i posisjon, gutta! Det er nærepinne og spennende fotballkampen her, ass. Nå tar det bare det. Se, opp, ass. Ta nummer 19, der, Tromsø. Nei. Klar igjen. Der skår Tromsø. Gunnarsson, you dumbass! Det der var ikke suverent. What the fuck was that? Thomasson går jo ikke på skudd i gang. Når Gunnarsson prøvde å klarere, så glemte vi selv at Thomasson står rett foran han. Traff Rosenborg spillere, så gjør han at det går rett i mål. Det rakk ikke Høgård å redde han. Goddammit. Da! Vi får bare Tromsø skåre mål igjen, sånn at det punkterer kampen. Her kommer Rosenborg i angrep. Det er på skudd, men enkel for Jakob Høgård. Plukker opp denne ballen. Felix Winter kom inn for Jakob Napoleon Romsås. Bra spilt av Jakob. Så
Tromsø har full kontroll her. Nødt til å bevare roen. Og så ikke finne på noe tøv i siste 12 minuttene. Herlig bra passe fra Høgård til Peitzer. Ja. Go! Oppsal! Fader også! Under tverliggerne, Sarias. Der ja! Kjør! Ja da! Vegard Erlig igjen! Ibbetre som kom inn for Lasse Nordås, som punkterer kappen. 3-1 til Tromsø. Herlig bra passing av Felix Winter. Og så til Vegard Erlig igjen, som herlig bra touch og tak i ball, og så skuddet går rett i mål. Så jeg tror i hvert fall om 5 minutter pluss tilleggstid, sikre seier. Peitzel går ut. I med debutantene Dani Dodogaye. Welcome til Tromsø, Dani. Osmålange, men innlegget går rett til Jakob Høygaard. Ja da! Da kampen slutt. Tromsø 3. Roseborg 1. Well, you can still hear my voice still tired after I've been at Ballfem stadion i går. Men det er verdt det. Det var bra spilt av Tromsø. Det der trengte Tromsø momentum, sånn at det er tilbake på vinnerspor igjen. Og nå, Tromsø har klart det. Er det good news? Nå er vi 3 poeng bak Bodø og Viking. Så bare fortsett å kjøre på, Tromsø. Så er vi der. Jakob Napoleon, så som en brassbank for en scoring. Kan se det hele dagen. Og at Vesterlund, Sissé og de andre skårte nesten kunne øke til 4-0, 5-0, 6-1. Men vi vant jo 3-1 i hvert fall, så det holder jo nok. Så, og så går han Kent Harald Antonsen, nydelig. Og så har Rosberg skårt det merkelig der. Litt tabber der, Jostein Gunnarsen, men du er tilgitt, Gunnarsen. Og så skårte Vegard Erlig. Bra dag for Kent Helse og hans mannskap. Håper like the video, ladies and gentlemen. Like, comment, subscribe. And Project Squad, thanks for the 90 subscribers. Setter veldig pris på. Dette er prosjektet jeg sier. Ses neste gang i neste video. Heia til! Boom!